Hei, jeg heter Trond Johan Stavås. Jeg jobber som tegneserietegner og for tida aktuell med boka Blasfemi, en satirisk tegneserieroman for voksne utgitt av Gyldendal Forlag. Boka handler om journalisten Ida, som får i oppdrag å skrive om dikteren Arnulf Øverland, den siste personen i Norge som måtte møte i retten for blasfemi. Da Ida besøker Arnulf Øverlands barndomshjem i Bergen, oppdager hun at Arnulf Øverland fortsatt i live, 130 år gammel. Jeg skal nå lese et lite utdrag fra boka. Det ganske tidlig i historien, når Ida har fått overtalt Arnulf Øverland til å bli med til Oslo for å hindre at et teaterstykke blir sensurert på grunn av krenkehysteri. Oslo. Her har jeg ikke satt min fot på en mannsalder, bokstavlig talt. La oss dra til teaterkaféen. Der pleide jeg og mine to gode venner, Sigurd Hol og Helge Krog, å være faste gjester. Teaterkaféen? Ja, ok. Men da må vi være forsiktige. Det er helt crazy utenfor Nationaltheatret. Crazy? Holder de på der ennå? Hvorfor ble du med til Oslo likevel? Det var noe du sa. Hvis dette teaterstykket sensureres av krenkehysteri, da har vi alle tapt. Det har vært et forsøk å gjøre noe. Jeg har jo ingenting å tape heller, så. Hva tenker du vi to kan gjøre med dette rabaldret? Jeg vet ikke. Du vet ikke? Du dro meg med helt til Oslo uten å ha en plan. Ja, nei, altså, det må jo være noe vi kan gjøre. Det er ikke mye jeg kan bidra med. Alt jeg kan er å dikte og tale. Ja, men herregud, da gjør vi jo det. Arnulf Øverland, tilbake på talerstolen. Vi inviterer til et nytt foredrag med deg, og så bruker vi din talerkunst til å overbevise politikerne og demonstrantene om at teaterstykket ikke må stoppes for ytringsfrihetens skyld. Det kan fungere. Men husk at jeg en dikter som døde for 50 år siden. Ingen kommer til å tro at jeg i live. Det sant. Det kan bli tricky. Det får vi tenke på senere. Kom, vi må hente en viktig rekvisitt. Hei, det meg. Nei, jeg på teaterkaféen. Vet du hvem jeg nettopp så? Arnulf Øverland. Nei, jeg tuller ikke. Det var han. Det var som du fryktet. Han lever fortsatt, han også. Ja, det kan jeg gjøre. Gunnar, var ikke det der Tom Tranvold, han TV-predikanten? Å ja, du mener han som lurer svakere stilte til å donere penger til TV-kanalen sin, hvor donasjonene egentlig havner i hans egen lommebok fordi kanalen leier eiendommer som han selv eier? Han en skikkelig pikk, Gunnar! Språkbruk? Du på teaterkaféen? Hvor skal vi? Grotten. Statens æresbolig for kunstnere. Mitt forrige hjem. Du vet hvem som bor i grotten akkurat nå? Ja da, Jon Fosse. Vi har brevvekslet i mange, mange år. Han en av få som vet at jeg fortsatt i live. Fosse fortsatt ung og lovende. Et talent med potensial. Ja... Det der ikke Jon Fosse. Hvem den merksnodige skapningen der? Den merksnodige skapningen der Bertil Blom. Bertil hvem? Kjendiskunstner? Mest kjent for å lage malerier av ræva til kona si. Hvem dere? Hei, Ida Jakobsen. Jeg kommer fra Adresseavisen. Jeg har en avtale om å intervjue Jon Fosse. Han hjemme? Nei, han ute på en lang inspirasjonsreise sammen med familien. Kona mi og jeg låner, leier huset hans mens han borte. Seriøst? Hei! Hva i helvete har du gjort med æresboligen? Hvem han gamle gærningen her?
Jeg vet det vanskelig å tro, men det der faktisk Arnulf Øverland. Han fortsatt i live, og han bodde her for mange, mange år siden. Arnulf hvem? Øverland? Du vet, den berømte forfatteren og dikteren som ble... Forfatter? Berømt forfatter? Er det sant? Hei, hei, hei. Arnulf var det. Gamle ørn. Ørnulf. Kan jeg kalle deg Ørnulf? Nei. Jeg også forfatter, skjønner du. Jobber med debutboka mi nå. En erotisk novelle på rim. Bringebærbever heter den. Kanskje du kjenner noen forlagsfolk du kan anbefale en til? Vil du lese manuskriptet og si hva det synes? Ellers takk. Det går bra. Jeg kan lese. Din pollen traff min bringebærbusk. Du re meg som en østfoldsk travkusk. Rask, dog myk, jeg føler meg syk. Ja, galopperende gal. Inn i din smørmyke grottedal. Ja, til å miste pusten av, ikke sant? Hei. Ørnulf, hils på min kone, Nord Kjos Botten. Ja, det var da altså en liten smakebit fra min nye tegneseriebok Blasfemi. Har du lyst til å vite mer hva som skjer, så kan boka kjøpes hos alle bokhandlerne i landet. Men det letteste er å bestille den på nett og få den rett i postkassa. Og med det så sier jeg tusen takk for meg, og så ønsker jeg dere en fin dag videre.